Hallo? Hallo? Er du våken? Nå vi inne fra et kurs for bestmenn. Det ryggraden I frivilligheten. De skal være her på Noatun på kurs hele helgen for å bli enda bedre til å redde liv der ute langs kysten. Teori og praksis. Nå vi oppe I svømmehallen, og de skal gjennom en svømmetest. Så skal de ikle seg drakter, og så skal de gjøre hjerte-lungeredning. Så det hektisk. Jeg veldig spent. Dette en stor satsing. Vi investerer mye I å bygge trygge, kompetente frivillige som skal redde liv og berge verdier langs hele norske kysten. Det en til. Dette jo historisk, med det første bestmannskurset I redningsselskapet. Og vi lærer, og vi erfarer, og vi blir ikke bedre enn det dere også gir oss hjelp til og feedback på. Og takk for at dere frivillige. Takk for den jobben dere gjør, all tiden dere legger ned, og for at dere med å gjøre kysten tryggere der ute.